las veces de Sabana. Ah, Sabana Sula. Jeg egentlig tilbringer mye tid med familie og venner, og nyter det fine været. Du da? Nei, det blir ikke noe utdann i år. Det blir Kristiansand i en uke. Det er jo nesten syden det. Jeg synes at her i Kristiansand så er det jo varmt klima hele tiden, så du føler jo på at du er i syden hele tiden. Sommer hele året, du? Ja, her er det sommer hele tiden. Ja. Så, jeg har ikke vært av desember enda da. Nei, det er sant. Nei, det er jo syden da. Liten is og slush på stranda i Thailand og Mallorca og greier. Ja, det er jo det. Alle er jo her. Alle er ute og flytter ned her, så trives godt. Jeg har jo selv hyttet i Lyngdal, så det er jo tilbringer mye tid der om sommeren, så det er herlig det. Kanskje det beste minnet fra sommeren, det må vel være Plusbank Cup, når vi kom til finalen. Plusbank Cup, det var stort. Eller nå heter det Sør Cup, så ja, det var gøy. Får du ta den først, du? Så kan jeg svare etter deg. Spør om du får om meg. Jeg tror ikke du tar med noen gang. Ja, jo, jeg må ta med Niklas. Tror du det, altså? Ja, ja. Jeg skal kjøre med deg. Den inn, jeg skal kjøre med deg. Så jeg må ha med han. En mann jeg kan overleve med, han kalles Lars Monsen i Sandnes Ølse. Jo. Jo. Så, nei, han er alltid forberedt på tur, så han kan jeg lett ta med. Men så tror jeg også Robstad og Tobias er fine på tur. Tror de, fin firkel over det. Ja, ja, absolutt. Ja. Jeg må ha med Bring da. Det er humor, godt humør og smil og finner alltid på noe. Men så må vi jo ha noen som kan gjøre litt, ja, det er tenker jeg. Ja, ja, det er lurt. Robstad og Tobi kan jo ikke gjøre noe. Nei, det... Så jeg tenker jo at Holdingen... Holdingen, ja. Han må være sterk. Han må være han kan jo ting. Faktisk. Ja, han er jo sterke. Ja. Vi er jo pingle. Ja. Så han kan jo liksom klatre litt i trener og så få noe... Ja, bananer og sånne ting. Segen? Nei, jeg spiller for dårlig musikk, han. Ja, alt for dårlig musikk. Ikke at vi har musikk med der, da. Nei, men du mister... Bare på grunn av det. Ja, faktisk. Berger? Jo, Berger. Berger er bra. Han er jo bonde, han. Ja, ja. Han har sikkert gått på speideren også, han. Så blir det oss to, Hollingen og Berger. Ja. Benny? Ja, Benny er bra der, faktisk. Mye snaps av maling. Ja. Han har mye i sommer, faktisk. Jeg sier Benny for han kan male. Jeg vet ikke om han kan bygge, men male. Lars-Jørgen. Ja. Med bodyen der. Hæ? Sommerkroppen. Skreit så mye av fettprosenten sin, han. Ja. Så han har lavest fettprosent på laget, han Lars-Jørgen. Så han må hår og... Er du sikker på det? Du var ikke høyest, altså. Var det høyest? Ja, kanskje du var det. Ja. Litt usikker. Nå spør han etterpå. Jeg tror Segen... Bra håndballspiller, faktisk. Ja, han er smart, det. Ja. Kan liksom sporten, jeg tenker. Ja, ja. En ballsport. Jeg tror han hadde vært ekstremt bra i håndball, hvis jeg hadde sett han. Benny må kunne ha noe. Ja. Gjerne... Nei, volleyball. Volleyball, sikkert han... Volleyball på Benny. Ja. God spenst. Ja, med speedoen på der, den kroppen. Nei, wow. Høyt nivå. Det er det. Ja, det blir Benny da igjen. Ja. Maler og volleyball.